Tredje bud. Du skal ikke misbruke Herren ditt Guds navn. Det budet blir jo normalt praktisert eller forstått som at du skal ikke banne. Ikke sant? Og så det er jo det på en måte veldig rett frem, og det føler de fleste at det er lett å forstå, og mange modererer da, utenom nordlendinger, modererer da banningen sin, og mange helt ikke banne i det hele tatt, som jeg synes egentlig er en veldig bra ting. Jeg synes det er en uting å banne. Jeg tror jo da likevel at det er på en måte en dypere mening med dette budet, i og med at det blir sagt på denne måten. Og jeg synes også at det er en sånn en helt forenklet fortolkning, den også på en måte forsterker bildet av Gud som en sånn slags stor person, og som på en måte tar seg veldig nær av hvis han liksom, navnet hans blir brukt i utrengsmål. Ikke sant? Så jeg synes at det, altså ja, hva er det som er så galt med å banne, ikke sant? Vel, gjør det noe, ikke sant? Og spesielt for altså banneord er jo på en måte mye mer emosjonelle ord. Og jeg har jo på en måte tatt meg selv i at hvis de liksom slår meg på fingeren med en hammer eller et eller annet sånt, ja, så kommer det rent faktisk spontant et kraftig banneord. Sant? Og jeg liksom har lurt på det, liksom her har du liksom etter 40 år med meditasjon, og så slår du deg på fingeren, og så liksom kan du ikke komme opp med et mantra en gang, sant? Men på grunn av å gå nettopp og komme med et av disse her diabolske mantraene. Så, og de som har arbeidet med slagpasienter, de har jo da får en slags overraskelse, eller det som skjer, det er det at hvis noen har fått altså et slag eller en hjerneblødning, eller sånn det heter, som har på en måte satt den ene hjernehalvdelen redusert eller ut av funksjon. Så hvis det er da den venstre hjernehalvdelen som står for logikk og fornuft og selvangivelser og krysseroppgaver og mer logisk og stringent tenkning, hvis det er den som satt ut av funksjon, ja, så forsvinner talefunksjonen. Ikke sant? Men det som blir igjen, det blir den emosjonelle delen, og der sitter banneordene. Og det betyr at altså slagpasienter, den eneste måten de kan uttrykke seg på, det er å på en måte bruke alle de banneordene som de har på repertoaret. Og det kan jo da bli litt sånn komisk for de som må hele tiden omgi seg med den slags ting på arbeidsplassen. Så banning har jo på en måte en viss funksjon ved at det på en måte er disse veldig sterkt lader emosjonelle ordene som kommer da ut til uttrykk fra tid til annen. Og i Nord-Norge så vil jeg sikkert si at det er en viktig del av kulturen å kunne bruke alle disse her banneordene som blomstrer så fritt der oppe. Og det kan jo også ha en viss sammenheng med at misjonærene, de kan ikke reise så langt nord. Sånn at det, altså bibelbeltet, det slutter liksom sånn, ja det slutter i hvert fall sånn før det kommer til Trondheim, har jeg inntrykk av. Sant? Og at nordlendingene har på en måte en mye mer fri og åpen kultur som i mindre grad er preget av kristendommen som Norge ellers er blitt fra liksom, det bibelbeltet som begynner nede på Sørlandet en plass og sprer seg opp langs kysten og til liksom, nærmest til Trondheim har jeg inntrykk av. Ok, så det er et lite sidesprang, men for å på en måte få litt mer juice på dette her budet, Så tror jeg at det er på en måte en dypere esoterisk bakgrunn for hvorfor du ikke skal misbruke Guds navn. Og det vekker assosiasjoner til et annet skriftsted som mange har hørt og blir flittig brukt, og det er da det første kapittelet, det første verset i Johannes evangeliet. Og Johannes var på en måte mystiker egentlig, og på en måte har der er mye liksom esoterisk kunnskap, spesielt i Johannes evangeliet. Og denne første verset heter jo da, i begynnelsen så var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Så da kan du jo begynne å lure på, ja, hva var det for et ord? Så det står det jo ingenting om. Og jeg tror at det ordet som var om, som brukes mye i hinduismen, eller A-U-M, og som en som heter David Life, som har startet dette her Shiva Mukti yogaskolen i New York, han har en veldig bra beskrivelse av Aum, som at det uttrykker på en måte livets essens,
og at du på en måte kommer inn i livet, så det første du sier, det er sånn, i undring. Og så er det, i spenning. Og til slutt så er det, at dette var faktisk en spennende og nydelig opplevelse. Så det er godt mulig at det er om, som er på en måte den universelle lyden som dette, som var den første ordet, og som er Gud og var Gud. Ok, så for å gå dypere ned i dette her esoteriske kaninhullet, så betyr jo dette at alt er ord og lyd og vibrasjoner, at det er på en måte det mest grunnleggende nivået av skapelse. Og det er denne formen for kunnskap og denne bruken av ord, lyd, vibrasjoner som ikke skal misbrukes ifølge dette budet. Så her er vi jo da på en måte midt inne i det du kan kalle for mantravitenskap. Altså dette har jo på en måte indiske kunnskapstradisjoner tatt mye lenger, og da bruker nettopp mantra som en form for ordmagi, ikke sant? Altså vi kjenner ord som abrakadabra og sesam, sesam og så videre. Så det er jo besvergelser at ord har makt og ord har kraft, ikke sant? Sånn at det er denne kunnskapen og denne teknologien nærmest som da det her advares mot, eller som det her oppfordres til å ha en respekt for og ikke misbruker. Så mantra og i det hele tatt, altså språk er jo det som på en måte skiller oss fra dyrene, og at språk er et maktmiddel, altså språk er makt, ikke sant? Og så det er altså, og det kan da brukes kreativt og fornuftig, og det kan også misbrukes. Så jeg tror, for å gi det på en måte en litt sånn utvidet tolkning, så tror jeg at det er noe av det som ligger i bånd på dette budet, og at det ikke er en sånn en forfengelig gud som liksom blir støtt på mansjettene, hvis han bruker da mansjetter, ikke sant? Ved at hans navn blir liksom brukt i utrengsmål. Så det uheldige er at det på en måte forsterker denne forestillingen av Gud som liksom en stor mann i himmelen. Men jeg tror det at budet handler om å åpne opp for at lyd og vibrasjoner og språk, ord, er på en måte en kraft og en makt som vi må på en måte bruke med forsiktighet og ha respekt for den kunnskapen, fordi dette er en kunnskap som både kan misbrukes og som kan brukes konstruktivt. Og det er jo det som egentlig er magi, ikke sant vel? Altså magi er jo å få virkeligheten til å oppføre seg på våre, utifra våre intensjoner, ikke sant vel? Og da kan altså besvergelser og mane fram ord og så videre ha på en måte en magisk effekt. Ikke sant? Altså det ligger også i bare det å kunne skrive på engelsk, så heter det spelling. Ikke sant vel? Det spell, det er jo nettopp altså en hva skal du si, besvergelse eller forbannelse. Ikke sant? Så hvis du har sett opp et skilt på gressplenen, liksom adgang forbudt, ikke sant? Så er det på en måte et spell, det er jo på en måte en beskjed, og der ligger liksom en kraft i det som på en måte holder folk vekke. Det er sant, hvis mindre folk er på en måte litt sånn rebelske og liker jo nettopp å gjøre forbudte ting og gå på graset som du ikke har lov å gå på. Så i det hele tatt, altså ord er en stor del av repertoaret for utøvelse av makt, og magi er da en egen skuffe for det, og at det er på en måte rettes litt av oppmerksomheten på i dette her tredje budet.